Hei sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med The Sims 2, folkens! Det facecam I dag. Jeg kom på nå at jeg har glemt å endre I forhold til høyda I forhold til The Sims 4, så jeg håper at det her greit. Det som skjer her at Dørfyr driver og stirrer på simmen min. Det var egentlig creepy. Det egentlig veldig mye som må gjøres her. Det hun har ganske mye røde behov. Pørrefyr har mat der, og vi må få gjort noe med den kassa der, fordi den ikke, liker du ikke eieren din. Hva skjer da? Ja, men vi tar den her. Jeg tror Pørrefyr litt sint på... på simmen vår, fordi det jeg tror Perfum må på do. Skal vi gå inn på han og se, får jeg sett behovene han? Han må ikke noe sånn kjempemyn på do, men han kjeder seg. Vi har ikke noe sånn spesielt leker til han her, dessverre. Når det stinker så mye at du må gjøre det flere ganger. Men hvorfor blir det ikke bedre? Det en bug, eller? Eller den virkelig så skitten at jeg må gjøre det her mange ganger? Det blir jo ikke noe bedre. Ja. Jeg vet ikke helt hva som skjer der. Det vi kan gjøre jo å kjøpe nyen. Fordi Pørrefyr trenger også litt nye leker. Ja. Vi går inn der, og så den trenger vi... Skal vi se hva koden her igjen da? BB... Nei, det var det ikke. Jeg husker ikke koden for den, men den I bruk. Ja, men da setter vi den der mens. Så trenger vi noen leker her. Det hundinnhengning, det tror jeg ikke han så veldig glad for. Hulemoro for katter. Sånn. Ja, vi kan ikke gjøre katta for bortskjemt. Olivia blir hentet om en time. Greit. Hun jo egentlig stuptrøtt, så det skal bli fint. Der blir det hentet nå. We need to go to work. Vi trenger penger. Kontorsjefen har en høy med papirer på pulten som hun har bedt Elive lese gjennom og sortere etter prioritet. Omtrent halvveis gjennom bunken finner hun taler som kontorsjefen har bedt om å redigere. Elive har et godt øye på syntakst. Og vet hvor travelt kontorsjefen har det, så hun kan prøve å redigere dem selv, eller skanne dem inn I datamaskinen. Datamaskin, står det faktisk der. Og kjøre en grammatikkontroll på dem. Rediger selv, eller jeg tror kanskje det greiest med, altså selv om hun flink, så tror jeg kanskje at det greiest med automatisk. Elive skanner talene på kontoret og sender det elektronisk personen til PC-en sin. Etter å ha brukt et avansert program for tekstgjenkjenning, åpner hun dokumentene I tekstbehandleren og lar den innebygde grammatikkontrollen gå gjennom dem. Den finner bare to tilfeller av manglende samsvar mellom subjekt og verbal og et par stavefeil. Og selv om endringene den foreslår egentlig verre enn feilene han prøver å rette, gjør Elive endringene manuelt og sender dokumentene til kontorsjefen. Han glad for å få redigerte kopier av talene som han kan lese på PC-en sin, så han overfører noen midler fra budsjettet for veivedlikehold, og ber Elive kjøpe seg noe pent. Elive tjener 500 millioner. Jeg synes det litt etisk ukorrekt ved at de har tatt penger fra veivedlikeholdet, men jeg trenger penger, så jeg kan ikke si noen ting på det. Etterpå, når hun kommer hjem fra jobb nå snart, så trenger hun å sove litt. Hun ferdig med en times tid nå. Åh, så søtt. Ja.
Jeg ble sagt opp. Er det meant to be at jeg ikke skal ha noe jobb her, eller? Jeg er helt satt ut nå, jeg, altså. Jeg er nødt til å la henne få lov til å sove bitte litt, fordi hun er så trøtt. Men jeg kommer ikke over det der, altså. Kontorsjefen var jo fornøyd med resultatet. Og så får vi sparken. Why? Ja, hun blir gammel om 23 dager, så det begynner egentlig å bli på tide å prøve å finne en mann her, sånn at vi kan få noe barn. Ramir kan vi ta og så invitere hit nå. Hvordan inviterer vi folk? Sim? Hva er det han der? Ramir. Inviter på besøk. Ja, typisk det. Da tar du og ringer han, og så prøver vi å bli kjent med han først. Bare snakk. Ja, så han er jo ikke så godt kjent, så jeg hadde ikke gjort det selv. Men jeg plutselig hadde fått telefon fra noen og blitt spurt om, har du lyst til å komme over hit? Nei, jeg har ikke lyst til å komme over hos deg. Jeg vet ikke om du er. Hun der heksa er jo blitt vennen vår. Det er jo bra, for jeg har jo tenkt at etter hvert så kanskje hun kan bli en heks. Hvem er det her? Juni Nedal. Hun liker vi ikke. Der ble vi venn med Ramir i hvert fall. Sånn, da kan vi gå og ha det litt moro, men vi har ikke noe sånn spesielt moro-ting her. Vi kan gå og reparere den. Nei, det vil vi ikke ha noen ting av. Når du er så kjedelig at du ikke gidder å reparere det som kan gjøre at du kan ha det moro. Åh, nå er det fælt å være hun her, altså. Kan du... Please! Kan du bare gjøre det her? Nei. Er det noe sånn værskifte nå, eller? Det er vinter nå, så da kommer det nok snart... Hva er det med deg? Kan du ikke... Åja, han har ikke noe mat. Kan vi gå og fylle opp bolla hans? Å herregud, den katten her er masete. Det er jo sånn katter er, sånn jeg har kjent. Og så klokka 6 om morgenen så sitter han utenfor døra di og synger The Song of His People. Det er vel det Pørrefyr driver med her nå. Der. Men hvor mye koster det for et sånt stafeli? Fordi jobb er tydeligvis ikke noe for oss. Og vi trenger penger. Det finner vi under der. Det har vi råd til nå, faktisk. 350. Fordi da tenker jeg at vi er nødt til å bare begynne å prøve å male. Og prøve å tjene penger på den måten. Men da kan du snart stå opp. Klokka er 11 allerede. Der, og så kan du gå og ta deg et bad. Jeg tror kanskje at vi skal bytte over til en dusj etter hvert, fordi bading tar lang tid. Der, er jeg ferdig med det. Får du gjort noe med det her? Det begynner å stinke bare mer og mer det der.
Man spiser lunsj, og du kan spise ferdig mat. Hun kommer til å bli så stor etter hvert, fordi hun bare driver og spiser sånn mat. Har vi noen aviser eller noe sånt nå her, sånn at vi kan løse noen kryssord eller noe sånt nå? Løs kryssordet. Og nå legger jeg deg litt der. Det glitcher litt. Ok, hun er ikke i humør til det. Hvis du tar og hopper litt tau da, er det morsomt, eller? Du er sikkert opptatt av sånn, men det er viktig å holde kontakten. Jeg vet det er vanskelig av til å ringe meg. Kan ikke du ringe meg? Kan ta og leke, kaste i lufta og være litt sosial med purrefør, ertekatten, fingervrikking. Sånn, da er egentlig behovene deres ganske greie her. Du begynner å bli litt sulten igjen, som alltid. Men jeg får jeg fortsatt ikke solgt den her? Jo, nå kan jeg få gjort det. Flott. Der. Skulle kanskje ha hatt litt nytt her. Kan vi sette inn... Tror kanskje at vi skal bytte over til en dusj, altså. Vi kan ha en sånn en, for da er det jo både badekar og dusj i én. Så tror jeg vi er nødt til å gjøre om bitte litt på det badet her, da. Det må stå mot en vegg. Greit. Tar vi og flytter den dit, og så tar vi den dit. Å, herregud, hva som skjer med bildet her nå? Tar vi den dit. Tar vi den dit, og den der. Sånn. Der, men kanskje vi skal prøve å invitere Ramir over nå? Der, Ramir, inviter på besøk. Godt du ikke hyggelig å komme til deg, jeg kommer med en gang. Flotters! Du er egentlig sulten, men det tar vi ikke nå. Kommer han, eller? Der er han. Hils på Ramir. Hei, Ramir. Sett pris på skuldermassasje. Vi må bare prøve å flørte litt med meg. Flørt. Forslag. Kosprat. Får jeg finne ut om han er singel? Likner ikke det, nei. Det gjorde han ikke. Spør. Nei. Foreslå gi kjæledyr. Nei, jeg skal ikke gi deg kjæledyret mitt. What? Herregud, for en latter. Å, Jesus. Klem, romantisk. Du er sikkert litt kald, tror jeg. Herregud, han er bare innmari creepy. Ømt. Da ble hun forelsket. Sjekk han opp. Sjarmer. Kyss. Småkyss. Kyss hånd. Foreslå overnatting. Hva er det her for noe? Er det en hund nå som han driver og... Foreslå skulle han sove over, eller? Tror kanskje ikke hun spurte om det. Kan du gjøre det? For klokka begynner å bli mye. Nei, jeg skjønte det. Det trengte jeg ikke. Kyss oppover armen. Flørt, hold i hånd. Kan vi gå litt gøy her? Nei. We can't. Ja.
Hvordan er forelskelse? Jeg får ikke sett hvor høyt de er, nei. Jeg bare prøver å gjøre mest mulig her, bare for å få opp det der forholdet litt. Underhold, grisevits. Kjærtegn. Jeg bare prøver å ta alt det som er med ansiktssuging. Det er sikkert klining, men det er sånn stor og kjapp klining der. Hva er det? Det var sikkert den grisevitsen, det likte han ikke. Det her går ikke så veldig bra. Det står jo to sånne lightnings på han da. Så kleit. Dansekyss. Å, guri. Kjapp klining. Å, det her er så kleint. Jeg er veldig begeistret og har prøvd. Jeg har fortsatt ikke klart å fjerne den greia der, men ja. Jeg tror aldri jeg kommer til å huske å flytte den der når jeg skal spille en Sims 2-videoer. Ja, men vet du hva? Nå tror jeg kanskje at han er nødt til å dra hvis han ikke har lyst til å sove over her. Kan du vente litt med det? Kan du vente litt med det der? Foreslå en sist flytte inn. Jeg har egentlig litt lyst til å se hvordan leiligheten han ser ut. For å se om kanskje jeg har lyst til å flytte dit. For han bor i noen sånne leilighetsgreier, så kanskje den leiligheten er litt finere enn det min er. Vi får se han. Altså, det er nok garantert større plass hos meg enn hos han. Men jeg er litt usikker på hvordan jeg får sjekka ut det. Ok, der bor han. Han bor med noen! Ramir har et hemmelig forhold på si. Fordi hun ser også veldig gravid ut. Så jeg tror ikke at han skal flytte inn, eller hun skal flytte inn der. Men vi stikker innom, og så ser vi hvordan ståa er. Det vi kan gjøre, er jo å plumpe til en unge. Og så, bare sånn for å få altså videreføring i det her. Ramir. You dog. Ok, de bor i den leiligheten her, altså. Det er to soverom og alt det der, men vi er jo gift. Ja. Men vet du hva, da vil jeg ikke lage på det der. Men det vi gjør er at vi går tilbake igjen, og så... Jo, så... det er så høy musikk her, så jeg bare fader litt ut. Men det vi gjør er at vi... inviterer Ramir over, han er jo hos oss nå, kjører opp det romantiske forholdet til de kan få en baby, får en baby, og så dumper vi igjen. Du vil bli bestevenner for en drikke, faktisk.
Ja, det tror jeg kanskje at vi gjør. Nå tror jeg kanskje at Ramir har reist hjem, så det er greit. Hun trenger uansett få sovet litt. Da prøver vi å invitere han over igjen. Jeg glemmer hele tiden at jeg må gjøre det via telefonen. Nu tar han på Ramir er på jobb i Mosø til en annen jeg kjenner. Prøv senere. Ja. Hvordan er forholdet vårt? Oi, det er ikke så veldig bra det forholdet vårt med Perfer. Men altså, Ansley, det er mulig at jeg kommer til å kvitte meg med Perfer etter hvert. Det er en kommando. Altså, Perfer tilfører ikke særlig til den serien her. Kan du ta også ringe Fredrikke? Inviter på besøk. Kan jeg ta med den? Ja, se. Så hyggelig, jeg skal bare først meg opp litt, så kommer jeg. Det jeg tror sto der. Kan du ta resirkulere den? Er du klar for å finne en jobb, eller? Åh, det var bare helt forferdelig. Vektig, nei. 336, det var ikke veldig godt betalt. Dataspill som noob, nei. Nei, fiskemoser. Det får det være måte på. Men da, du kan ta den der jobben som den første der, som vekter. Så kan du ta hilse på alle. Ta jobben. Ok. Skal jeg på jobb i dag da, altså? Nei, du er fri i dag. Kan du slutte å drive og ringe på? Hilse på Fredrikke. Kyss. Nei, vi skal ikke innlede noe romantisk forhold der. Lær meg mørkets vei. Kan du lære meg det her? Nå kan du vandre på mørkets vei. Her har du en gave. Det er en formelbok og en heksekjele. Bruk dem til å trene opp magiske ferdigheter. Lær deg å skape kaos og uorden hvor du enn ferdes. Kult. Oi, herregud. Spam! Jeg har lært meg en ny formel. Nå skal jeg kikke i formelboken for å finne ut mer. Jeg har lært meg å lage noe nytt. Nå skal jeg kikke... Åh, spam girl. Men... skrekkelone heksa. Jeg kan jo ingenting her, da. Men jeg kan pushe fly til tomter nå. Det er litt kult. Men vet dere hva jeg gjør? I stedet for at... Fordi hun blir jo sånn gammel. Så det vi kan gjøre er jo å skru av aldring. Men hvor gjør jeg det? Nyvirkende synt. Blablabla, spillinnstillinger. Går det virkelig ikke an å ta av aldring? Nei, faktisk ikke. Det var litt rart. Men fordi hun blir gammel om 22 dager. Jeg kjenner jeg egentlig ikke er helt klar for det. Men vi prøver å finne ut en måte på hvordan vi kan hvordan vi kan få fiksa det her. Bruk formel. Jeg kan jo ingenting. Men den der formelboka vår. Den ble lagt til i utstyrslista vår. Hvor er det finner den? Der er det altså. Der, og så setter vi inn den her slik. Kanskje vi skal begynne å studere lysets vei og sånt, men det... Nei, mørkets vei. Det høres bra ut.
skjer? Ok. Kom en sim og en hund der. Det skulle vi tydeligvis fokusere på. Men da er vel kanskje han godeste ferdig på jobben nå, eller? Står og hopper hoppetau. Ja. Flotters. Inviterer på besøk. Nei, du kan ikke ta med deg, venn. Der kommer han da på besøk. Og så er jeg så vant med The Sims 4, så kommer de med en eneste gang. Så her så må du på en måte vente på dem. Der er Ramir. Hils på Ramir. Kyss, cleaning. Tipper Ramir bare, det er noe nytt med deg. Har du klippt håret, eller? Nei. Kyss, ønt. Nei, ikke god legg deg. Så jeg må bare prøve å få... Bare prøve å få pumpet ut en unge fra han her. Den begynner å snø ut. Men jeg klarer ikke å se hva som står der. Det er bestevenn for alltid med han. Livet er fri i dag, hurra! Grisevits likte han ikke. Men når de begynner å få ganske godt forhold, så burde du snart få muligheten til å lage barn her. Store kjærligheten. Ja, men kjære deg, du er mistressen hans, du. Men det burde jo snart gå av nå. Altså, jeg vil bare ha et barn. Bare fortsette å kysse og alt det her, så kanskje det kommer opp noe etter hvert. Så kan jeg prøve å google det mens hun holder på der. Se. How to make Baby Sims 2. Nei! Skal gå og legge seg hele tiden. Det har vi gjort. Og så må de slappe av i senga. Slappe av. Tror jeg kanskje at jeg husker resten.
Og så får jeg bedt han om å bli med og slappe av, eller? Sånn. Med pause mens jeg går bort på han her. Jeg vet ikke hvor spør. Nei. Overtal. Nei. Jeg har betalt 500 kroner. Ber Amir om å bli med. Kan du Nei. Kan du gå og slappe av? Ber Amir om å bli med. Har jeg låst døra eller noe sånt nå, eller? Låst opp. Det hadde jeg faktisk gjort. Sånn, da prøver vi en gang til. Å nei! Slapp av. Nei, du skal ikke gå og bade. Ber Amir om å bli med. Våkne opp, og så går du og slapper av. Du skal vel ikke? Snart er det siste vi skal gjøre. Sånn. Greit. Prøv å lage baby. Det er så kleint. Åh. Jeg tror hun ble gravid, da. Nei, nei, nei! Folkens. Kan du Uinnkallelig slutt. Døden. Hva kan man egentlig si om døden? Vel, han er født til tyren. Han liker lange, forblåste spaserturer på stranden. Han beskriver seg selv som en hestevenn, foretrekker ridende damer framfor SUV-er. Som altfor dyre, men han påpeker at alle interesserte bør være gravalvorlige med hensyn til å gå inn i dette forholdet, og at å ta med tre venner for å fylle rollene som de andre medlemmene av Apokalypsen, ville være med på å skape en ideell atmosfære for det første stevnemøtet. Simen min døde. Hva skjer nå? Altså, jeg får jo ikke styrt Purrefyr på noen måte. Ja, men enten så neste lørdag så starter vi da opp med en ny sim. Eller så var det game over. Altså, jeg har lyst til å oppdage mer av The Sims. Hvem er som er i dusjen hos oss nå? Ramir er i dusjen. Ja, han bæra nettopp en sim til døde. Og han går i dusjen etterpå. Ja. Men da avslutter jeg her nå. Og så skriv i kommentarfeltet hva dere vil at jeg skal gjøre. For det her var jo ikke planlagt. Så det var jo ikke sånn jeg så på meg at det her skulle gå. Så ja. Men legg igjen i kommentarfeltet, og så ser vi hvordan vi gjør det neste lørdag. Ha det bra, og takk for meg.